Oi, har du været med? Så hver eneste gang jeg lander i Fortnite, folkens, så ønsker jeg en god start. Jeg ønsker en god start med å finne et våpen, ta andre spillere og få en skikkelig pangstart. Og i alle fall, det kommer ut en ny bitteliten by som da heter Lucky Landing. Navnet sier seg selv egentlig, det er da en lykkens landing, for å oversette direkte. Så skal jeg ta og se her, jeg tar og lander hit. Jeg så at det var en god del andre spillere som også lander her, så nå lønner det seg å være veldig rask med å lute. Finne en grunn her, og kan ikke klage i hvert fall. Jeg har vært her, eller jeg har landet her, Lucky Landing, 3-4 ganger før. Ikke sånn for ofte. Skal vi se. Supert. Og jeg vet som noenlunde egentlig på hvor de fleste chest-spotsene er. Så jeg skal ta og gå gjennom dere, med de mest commoner plassene. Og det er da her. Her var selvfølgelig tatt. Her var selvfølgelig sånn som var ødelagt. Her var det, oi! Jeg har opptatt spillet. Se der enn meg. Nå har jeg vinner spillet. Så er det artig. Herlig, jeg må skru opp lyden i hønnen hvis jeg skal høre noe. Der da. Prøv å sikte rett over deg, bare for å ta den ut. Bare for å lære den fort som fy. Det er jeg alltid sikter på. Alltid når jeg skal gå etter folk, sikter jeg alltid på hodet. Det er den beste plassen jeg gikk på, for den skader så ufattelig masse. Jeg så ikke hvor mye den der skadet, men jeg er sikker på at det skadet fryktelig masse, altså det skuddet der. Ok, nå hører jeg i hvert fall at det er noen flere folk her. I alle dager. Hva i svarte? Så jeg skal jo bli et slott, eller hva du skal, kompis? Hæ? Hva er det du skal, kompis? Hæ? Forteller du til meg, eller? Den her? Der har vi den. Ok, han er under her. Under her. Oi! Oi, oi. Halla, halla. Kan vi se? Du skal bli overrasket nå, for nå kommer du til å bli lurt, kompis. Nå kommer du til å bli lurt. Hei, ouch. Rett i hodet. Fy flate, det der var vond. Ok, han har hunter meg for land. Han hunter meg full. Han har pistol. Ta bare styrte i meg det med en eneste gang. For shotgunnet. Og han har hunter meg for, ass. Den her er farlig. Det så vi sikkert inn i forrige Fortnite-video også, men den her er skummel, ass. Skal vi se, her har vi en. Oi! Den her er legit skummel. Skal vi se om jeg bare får tak i bandasjen av. Det er alltid sånn trick å komme og hoppe opp der. Sånn, bandasje. Har den ute borte her, eller? Det er litt usikker på, men i alle fall zonen er... Ok, det var et sånt unna. Fint. Herlig. Det er godt at ikke zonen er så veldig langt unna, for da trenger ikke jeg å springe så veldig langt heller. Jeg tar bare stikk opp her, se om det er luta. Det var det selvfølgelig ikke. Får bare ta med det som er her. Og vi fortsetter til et av mine favorittbygg, og det er det store kontorbygget her, egentlig. Jeg digger det. Her hører jeg også at det er en kyste. Det er så nydelig. Det er så herlig. Som er inne i kyste, eller som er på kontoret her. Hvor det er skjold. Ok, jeg skal ta med det akkurat nå, og så skal jeg ta og vente litt annet. Åh, jeg får en handcannon. Nei, vet du, beklager oss, men jeg er ikke glad i den handcannon. Nei, jeg er så dårlig med å bruke den. Åh, finn skar, ja. De finn skar. Ok. Hallo, vi klager ikke, hæ? Vi klager absolutt ikke. Så det her er sånn at det blir, hvis jeg feiler for mange ganger med shotgun, så jeg må ta execute den med denne SMG-en. Og så har vi Hunter Rifle, som er da min prima ultimate... sniper. Så har vi noen small shit, det har vi ikke. Det er faktisk utrolig trist at vi ikke har heller. Så da får jeg nøye meg med å bruke den her. Storskilde her. Dessverre litt siden at vi ikke fikk 100, men det går fint. Det går bra. Torskilde i alle fall. Og så skal vi ta og komme oss videre til tårnet som er borte der. Oppi der har jeg faktisk ikke vært før. Det er kanskje litt lurt. Der så det vannet her også. Hallo? Her har jeg faktisk aldri vært før. En kiste her da. Jeg gikk hele, vet du. Hørte ingenting. Men, jeg vet i alle fall at det er kiste i det store tempelet. Det bruker alt for det hvis det ikke er luta. Det verste jeg vet er egentlig at når folk kommer til å begynne etter hvert når de er luta, og at det er ingen folk igjen, da er det mer til alle sammen, og så kommer det en bitteriten luring. Så kryper seg og sniker seg bortover og bare... Og så er det. Så her og her var det. Her har det vært fight også. Det er selvfølgelig har det vært fight her. Selvfølgelig har det det. Hæ? Eller det har kanskje ikke vært fight her, det har bare ikke vært folk som har luta med andre ord. For det her var veldig tilfellig også. Jeg hører så er det ingen kiste. Det bruker å være en kiste på toppen her, men jeg har hørt ingenting. En kiste her da. Her er selvfølgelig kiste, vet du. Eyyy. Og en kiste selvfølgelig i kjelleren. Oi, minigun. Og her fikk vi small shielden som jeg ønsket, hæ?
Her fikk vi dem. Dessverre så har ikke jeg nok kapasitet i inventoryen min til å carry dem. I fortsatt i alle fall, sett markeren i midten som jeg alltid bruker å gjøre. Det er også et pro-tip som jeg har sagt til dere før, folkens. At hvis dere har markeren alltid i midten, så vet du det med hopperen hvor er du skal ta og springe den. For å da komme til midten av sirkelen. Og så ser du selvfølgelig på min mappe, eller hvis du nærmer deg det. A few moments later. Og alltid underveis så er jeg kjempeglad i å farme litt materialer på veien til der hvor jeg skal. Jeg vet ikke helt på hvordan jeg tenkte å gå ned ikke noe. Bare på en måte keeping the flow, bare fortsette å gå. Men alltid når jeg går bortover, så bruker jeg å bare hogge en noen ganger på tre, så jeg får litt mer wood, for det er alltid kjekt å ha. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har dødd av at jeg ikke har hatt nok materialer, eller så har jeg et eller annet for lite materialer. Der vet du, yes, action, woohoo! Ok, bare nok med det vet du, det er mer action her for å begynne å skyte. Hvem skyter den på? Is the big question, hæ? That is the big question. Åh, den her, vet du. Det er den her. Det er den her. Nei, kom igjen da. Hæ? Det er, vet du. Supert. Herregud. That match. Woohoo! Supert, hadde du handcannon, du. Åh, mer wood. Nydelig. Jeg vil ha mer wood. Nei, det kan ikke jeg. Jeg har nok av wood. Jeg har maks av wood, faktisk. Ok, det er faktisk superledig. Det digger jeg. Det digger jeg. Jeg elsker det. Jeg elsker at jeg har nok av det. Skal vi se? Nei, de tok den airdroppen, ja. Det er sikkert det som var airdroppen, som han tok med. Ok. Eller kanskje det var her? Ja, det spiller så veldig mye rolle i hvert fall, vi tar dem ut. Så fort for Haugan, så gir det en så utrolig stor, eller ufattelig stor fordel. Hvor har vi folk igjen? Hvor er folk? Vi er liksom midt i smørøyet her, og det er ikke et snev av folk igjen. Kom igjen da, gjemme dem seg, eller what is the thing? Nei, kødde, han lager seg en base. Det er ikke morsomt her. Vær litt åpen da. Vær litt åpen. Vær litt Applejack du, kompis. Vær litt frem på du også, og begynne å fighte. Learn how to shoot. Get comfortable with shooting. Stop trying to go for wins, man. People have this delusional thought in their heads about Battle Royale is that winning equals skill. It doesn't, man. You can sit in a corner all game, not have to move because the storm doesn't move. Like, make you move, and then everyone just kills themselves or falls off and trades and then dies, and then you win. And what are you, the best player in the game? No, you're not. You got lucky as shit. Hva skal du så gå litt da? Det er det jeg hater med meg selv. Det er, vet du, nydelig. Åh, ok, skal vi se. Skal prøve å gjemme meg litt her nå. Og så venter jeg på han. Jeg venter på han. Kom igjen nå. Ta turen, kompis. Ta turen. Bare... Eiii. Hvorfor står du still? Traff den i hvert fall? Åh, eliminated! Han hadde ingen anser, han bare sånn, what? Hæ? Hva er det skjedd med? Hæ? Hva er det skjedd med nå? Jeg skjønner ikke. Hvorfor lever jeg? Ok, så står her nede at det var shotgun, ja. Det har hørt ingen shotgun-skudd. Det kan jeg gå fra borti her, at jeg ikke hørte heller. Det kommer denne dalen der, at jeg ikke hørte heller. Altså, nå sikt ser jeg jo på ut av zonen. Døra og zonen er veien her. Men jeg regner med at det egentlig kommer mer folk herifra. Eller at det mest sannsynlig kommer folk herifra, eller så går de ned dalen her. Det er egentlig ikke godt å si på hvor folk kommer til å komme ifra. Det er vanskelig det spillet her. En ny drop, den er rett borte der. Jeg er litt usikker på om jeg ønsker å stikke til en. Kanskje jeg skal ta og gjøre det og bare si hei, hva som skjer egentlig. Dette er jo egentlig en, eller airdroppen er jo en veldig stor oppmerksomhet til alle Fortnite-spillere. Og det er med en gang du ser den, så ønsker du å ha det, for du vet at airdroppen, den har inneholdt noe som er jævlig bra. Og da ønsker du selvfølgelig det. Så det jeg tar og gjør da, jeg tar bare og stikker bort dit, er å lage liksom verdens feteste bane. Eller verdens feteste vei egentlig, bort dit. Skal vi se da. Ser veldig stilt ut, ass. Og så er det der, og det er i low ground. Og det er ikke jeg så veldig happy for. For den airdroppen der, den kan vente oss der, da. Hei. Ok, nå må vi bare execute den her, ass. Nå må vi bare finish den. Det tok for lang tid med shotgun, ass. Beklager, kompis. Det tok alt for lang tid med en shotgun her til reloadet. Åh, irriterende, ass. Det tok så lang tid. Men vi fikk den ut i alle fall. Så der er den SMG-en, da. I hvert fall veldig kjekk å ha, da. Det vil ta for lang tid. Jeg så også han hadde grønn pumpe. Han kunne ha skadet meg, eller kunne ha skjuttet meg høve og bondshotet meg, ass. Han kunne ha gjort det. Så det var farlig. Det var veldig, veldig farlig.
Skal jeg se, jeg vet at han er legendarisk sniper. Jeg vet det, folkens, men jeg liker å bruke andre rifle, ok? Jeg vet det var en legendarisk bolt-rifle her, og jeg vet at våpenvalget min er kanskje ikke så bra som dere ønsker at det skal være. Men noen ganger, så vil jeg kanskje ha en hunter rifle, men nå tar jeg legendary bolt sniper rifle, for at dere blir helt så sur. Dere blir så sur med jeg hater det. Og så vil jeg ha grønn pump i stedet for en rare tactical shotgun, så la meg bare ta det da. Oi, jeg er på toppen her. Oi, goddamn! Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba! Den var fin, hæ? Den var fin. Det var nice. 40 meter, det er ikke så langt heller. Jeg merket at han kom litt annerledes for nærme skjermen, egentlig. Jeg var veldig ekkelt at han kom så nærme, når jeg sittet inn. Jeg synes det er litt morsomt også. Litt humor er det også, ikke sant, hæ? Litt humor. Nei, nå vet jeg i hvert fall, nå ser jeg at noen har bygd sånn bare det borte her. Da vet jeg at det er en liten påstand på toppen her, så jeg vet at det er det. Oi, her har vi igjen nå, ja. Han så meg akkurat den her, han så meg akkurat sekunden også. Jeg tenkte bare surprise henne. Nei, det var morsomt da, det var morsomt. Det var mye bra ting jeg håper på. Bang, rett i hodet. En skikkelig deilig one shot. Det er ikke ofte jeg får dem one shotene der, ass. Det er ikke det. Når jeg først får dem, så er det deilig, ass. Det er det sjukt deilig også. Men da, over til det siste spørsmålet. Hvor er siste spilleren? En på toppen. Lysken bak der. Lysken bak meg. Lysken, det er vel nettopp har vært. Hvor er han? Skal vi se, der er han, vet du. Der har vi en. 70, ja. Ei. Fy flate, tenkte jeg hvor sjukt det har vært å ta det trickshot på han da. Tenkte jeg hvor jævlig sjukt det har vært. Bare, hva tenker jeg på da? Skal vi se. Da tenker jeg liksom på det at hvis jeg bare ser den, ikke sant? Bare bang. Tenkte jeg truffet den der da. Bang! Ok, de har fått prøv. Vi får se. Jeg vet ikke helt. Vi får se hvordan han er. Jeg har ikke så veldig mye rutt med, egentlig, av skjold og sånn her. Så, men i alle fall, du kan ta prøv, hæ? Ikke si han stakka nå, hæ? Ikke si han gjorde det. Han er seriøst gjemt seg, den fyren der. Han har seriøst gjemt seg, han er jo ikke lenger. Så vanskelig han skal gjøre det, hæ? Så utrolig vanskelig han skal gjøre det. Så bare stå bak tre her da, kunne jeg tatt liksom prøvd på det trickshotet. Tenkte jeg da, hæ? Tenkte jeg hva for et trickshot jeg kunne klart. Så der da, her har vi en. Her har vi en. Kanskje jeg skal bare skade litt randre? Der, nei, ok, vi fikk ikke til å skade nok i alle fall til å prøve å gjøre trickshot. Men det har vært så kult at jeg har gjort det trickshotet, det har vært så kult. Det har vært så fett i alle fall. Skal vi se om vi finner bra her da? Nei, akkurat ikke. Det har vært så fett, altså. Det er klart å næle en trickshot. Det i alle fall får jeg litt sånn å gjøre en utfordring til neste gang. Men jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, så ta gjerne og legge en stor tommel opp. Terne og kommenter i kommentarfeltet. Og terne og abonner på Nami Musikk. Jeg har gjort det fra før, så får du ha en fantastisk fin dag ved deg. Og snakkes i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok, ha bra.